Vi ved Postens godssenter på Alnabru I Oslo. Hit kommer det rundt 60 000 brevsendinger om dagen som skal fordeles rundt I Norge. Her jobber også tolletaten med å kontrollere brev og pakker som kommer inn I landet. Her kommer posten med containere fra Østlandsterminalen. Så blir det lagt på båndene, så foretar vi en kontroll. Hvor mange jobber det her med kontroll? Vi vel I snitt 8 om dagen, som driver med både brev og pakker. Etter at det I fjor høst ble innført forbud mot privatimport av legemidler, leting etter disse en stor del av tollens oppgave. Nordmenn handler mer på nettet enn noensinne før, og all slags legemidler og kosttilskudd populære. Tollens oppgave å gå gjennom sendinger og stoppe det som ulovlig. Sildenafil, potens. En såkalt generisk produkt fra India. Ikke har markedsføringstillatelse I Norge, og det kommer fra Trøndelag. Og dessuten så skal det være merket på norsk, og reseptfritt skal man kunne få det inn. Så dette ryker på veldig mange punkter, da, kan man si. De mest alvorlige overtredelsene blir politianmeldt. Dette gjelder også helt vanlige legemidler. Tramadol, smertestillende. Det jo veldig stort misbrukerpotensial. Og ganske mange, det blir en anmeldelse. Syntetisk cannabis. Her snakker vi mange brukerdoser.